Fredagskanna er helt perfekt hvis du vil kose deg litt ekstra. For eksempel til frokost eller hvis du får besøk. Det er nemlig veldig enkelt å oppnå skikkelig god smak med treskanne. Ok, det som er veldig viktig er å forvarme kannen med varmt vann fra springen. Så tar du 5-6 strøkne måleskjer oppi, altså 60 gram per liter vann. Nå bruker jeg en kaffe som er perfekt tilpasset presskanne. Men du kan også bruke filtermalt kaffe. Da er det bare viktig å la den trekke i kortere tid. Fyll så opp med kokende varmt vann og rør godt om. Og så lar du den godgjøre seg i 6 minutter, og det er det absolutt verdt å vente på. Da er det bare å presse rolig ned, og så er kaffen klar.